Hei og velkommen til denne episoden av Next Batch. I dag så skal vi teste en ting. Vi skal teste denne her, OxyWand. Skal jeg bare få den ut av denne posen? Sånn. Dette her tror jeg må være det kjøpet jeg mest fornøyd med på veldig lenge. I hvert fall tatt prisen i betraktning. For dette her er vel de 300 best anvendte bryggekronene jeg har brukt noen gang. Dette her er jo da en sånn brusestein på tuppen, og så er det jo da for å purge oksygen ned i vørteren vår når vi har overført den til gjæringskar. Tidligere så har jeg jo brukt en sånn her som er mest vanlig å bruke. I hvert fall tror jeg det er mest vanlig å bruke. Hvor man bare har en sånn ølslange og så brusestein på tuppen av den. Og jeg har jo slitet ganske mye med å da, når jeg da skal ta den her ned i gjæringskarrene for å oksygenere vørteren min, så den her kommer jo gjerne opp igjen i retur som en slags boomerang. Og det løser jo den her så fint, fordi den her får du ikke bøyd, for å si det sånn. Man vil jo gjerne ha den brusesteinen i bunn av karret når man oksygenerer vørteren. Og her er det ikke noe problem å få staven i bunn, for å si det sånn. Den her er jo stiv som en påle, så der er det bare å stikke rett ned. Og 2 minutter som jeg bruker å ha som oksygeneringstid, null problem. Det eneste som var litt sånn køddent å få til, det var å få den tynne ølslangen som kommer fra flaska her, inn på. Så her er det sånn blå linderslange, par centimeter av den. Og så er det 2 sånne John Guest-overganger. Det var sånn løsningen ble på Brygg selv. Harald på Brygg selv i Asker hjalp meg med å få fiksa det. Man kan jo fikse det på andre måter også, men sånn ble det her. Så vel anvendte 300 kroner. Dette var helt genialt. Skal vi se, så er det bare å få den tilbake i dette futteralet sitt. Da. Sånn. Og nå ligger litt beskyttet i skuffen. For øvrig så har jeg akkurat brygget en batch med Oktoberfest, eller Märzen som det heter på tysk. Det er jo et øl man skal brygge i mars. Nå er vi tidlig i april, så den står nå og gjærer der. Hører kanskje litt sånn ploppelyd. Jeg filmet bryggedagen av det ølet og kom ut og filme mer når ølet er ferdig. Og det heter jo da Oktoberfest, fordi det er i oktober man har Oktoberfest. Nei, vent da. September er det ikke da de har den. Men det skal altså brygges i mars. Selv om det er april nå, så jeg legger oppskriften under her, så kan du jo ta bryggere du også hvis du vil. Så kan man jo, håper jeg, ta en Oktoberfest. Kanskje digital Oktoberfest, hvis ikke dette koronagreiene gir seg innen den tid. Jeg hadde en pakkeåpningsvideo av ting fra Kina for, ja, det er faktisk blitt et års tid siden, tror jeg. Og jeg gikk gjennom litt som jeg hadde kjøpt der. Men jeg hadde ikke fått testet så mye enda. Men nå som det har gått et år, så har jeg jo gjort opp litt erfaring. Skal vi ta disse ventilene på fata først? Skal vi se ned i roteskuffen min her. Jeg kjøpte jo et sånt, et lite knipp av disse her, som er sånn, ja, de ser jo vanligvis sånn ut, disse sikkerhetsventilene på toppen av fatta våre. Og denne plasten her har jeg hørt da, at kan ha en tendens til å gå i støkker. Tror du hvis det ikke står sånn så godt, plastikk, sånn at de vil gå i stykker etter en stund. De eldste fata mine er vel en 3,5 år gamle, så det har ikke skjedd enda med meg. Men jeg tenkte, la meg bare prøve disse Kina-ventilene. De er jo i stål, i hvert fall oppgistet til å være i stål, hele greia. Det er noe metall i hvert fall, det er ikke plastikk. Men når jeg skrudder på fatet, så er det en sånn liten halv millimeters glippe mellom den metallbiten her og lokket. Og den der lille glippa, den irriterte meg så jævlig, og jeg tenkte at det kan jo umulig holde tett når det ikke er liksom, passformen er jo feil, rett og slett. Så det må jo være til en annen type lokk enn de vanlige lokka vi har i Norge. De italienske.
Nei, så de holder den tett, men jeg har ikke byttet ut alle enda. Jeg bruker fortsatt de plast originale. Så får jeg bare ha de i bakhånd, hvis det går i stykker. Så var det noen andre greier jeg kjøpte da. Skal vi se, den ligger inne her. Fy faen, det så mye greier at det helt sjukt. Skal vi se, jeg må rydde unna litt her. Sånn, det var omtrent all driten jeg har kjøpt fra Kina, men det er ikke drit alt sammen. Det som er bra da, av det jeg har kjøpt fra Kina, det er disse tri-clamp-delene i rustfritt stål. Den her kjøpte jeg for å bytte ut den originale kranen på speideren med denne her. For da kan jeg bruke sånn NTC eller hva det heter for noe. NTP. Sånn. Når jeg kobler på speideren for å overføre vørteren min. Og både disse NTP-ene og dette tri-clamp-greiene, det er veldig bra kvalitet. Og det koster jo en brøkdel av det koster i Norge. Så dette er jeg kjempefornøyd med, og disse her er jeg kjempefornøyd med. Så kjøper jeg noen sånne flaskegreier. Det har jeg selvfølgelig aldri brukt. Hva skal man med dette her? Det er jo helt meningsløst. Og så er jeg superfornøyd da, med den der tørrhumletrakta mi, som jeg bare setter opp på speil- og læringskaret. Den er jo helt genial. Og så selger de jo sånn kegland der også. Jeg vet ikke om det er ekte kegland. Kegland er jo made i Kina alt sammen. Det er jo ikke så veldig bra kvalitet på det, men dette er jo sånn der spending valve kit. Det kostet jo nesten ikke noe. Har ikke brukt det helt ennå. Kjøpte to også for sikkerhets skyld. Annen kegland ting jeg kjøpte er dette pH-meteret. Jeg har ikke brukt det ennå da. Men jeg har satt inn batterier, sånn at jeg ser jo at det starter jo opp og sånn. Jeg har ikke kalibrert det enda, så det får jeg ta og gjøre. Dette her er jo akkurat det samme som noen norske bryggebutikker selger til underkant av en tusenlapp fra Kina, 200 spenn. Termometer, det funket dritbra. Også denne beergunnen, den er så... Altså, man ser jo på den at den er jo litt sånn flimsy, hva heter det på norsk? Litt sånn skranglete, nær sagt. Dette her, jeg har ikke brukt den, fordi det er så revva at jeg gadd ikke å prøve en gang. 200 og et eller annet kroner, nei, det var bare helt håpløst, så det var ikke velanvendte kroner. Det var ikke Oxyland land, for å si det sånn. Denne mottryksfylleren, den virker solid. Den der vridegreia på toppen her er jo helt sånn skjevplassert og rar, men ellers så virker det som det er god kvalitet. Men nå bruker ikke jeg flaske lenger. Jeg har jo gått over til å bokse ølet mitt på oktoberen her. Så jeg kom aldri så langt at jeg fikk testa den, men jeg vil tro at den er grei. Så er det sånn flaskefyller. Det hender jeg fyller flasker når jeg skal lage sånn sider og sånn fra disse ekstraktkitta. Så jeg kjøpte en sånn da. Og byggekvalitet, kjempebra. Den er i stål, og det er bare fine pakninger her. Den der tupen i bunnen, den virker bra og så videre. Men den er liksom for tjukk, sånn at det blir... Den fortrenger jo veldig mye av innholdet i flaska når man fyller. Sånn at det blir veldig mye headspace da, når du tar den ut igjen. Så den er egentlig delvis ubrukelig på grunn av det alene, tenker jeg. Og så her har jeg bare, bestilt en del forskjellige slanger. Og slanger fra AliExpress, det er jo en jungel. Det er helt vilt, du må skjønne greia før du begynner å bestille. Så dette her er boksen med da ubrukelige slanger. Alt for tynne, alt for rare, alt for myke. Og så har det jo, jeg bestilte sånn 5 ganger meter, og trodde jeg skulle få 5 meter slange. Nei, ja, jeg fikk 5 meter lange slanger. Så det var jo litt håpløst. Så hvordan du skal bestille mer enn 1 meter slange fra AliExpress, hakke peiling, aner ikke. Jeg har ikke fått det til. Så... Relativt bortkastet. Jeg har ikke giddet å kaste det nå, jeg bare stapper opp i denne boksen her.
Så neste boks her. Her det sånne som jeg kjøpte til å ha gjær på, tenkte jeg. Kunne bruke til det. 50 stykker bestilte jeg. Fikk 47, tror jeg det var. Og noen manglet lokk og litt sånt. Jeg ikke så nøye på det borti der. Men de funker sikkert fint hvis jeg begynner å ta det i bruk. Jeg har bare ikke kommet så langt. Og her det pipetter. Og pipetter har jeg her også. Jeg har jaget meg enda mer pipetter inn i skuffen her. Så jeg har pipetter for resten av livet, tror jeg. Det koster jo heller ingenting. Det helt latterlig billig. Ja, og de bra da. De jo helt like som de der som følger med til refraktometerne. Så de funker jo kjempebra. Så kan man påkoste seg å bytte det ut innimellom. Ja, så sånn var egentlig status på ting fra Kina. Så nå i disse koronatider, og nå det jo påske også, så det jo mange som kjeder seg, har ikke noe å gjøre. Verden har jo stoppet opp, dette jo helt latterlig. Så jeg tenkte, jeg kjører livesending en dag i påsken, har ikke bestemt meg helt for hvilken dag enda. Og så blir det, hvis vi får det til, så blir det samsending, hvor jeg har med noen ølbryggekollegaer, holdt jeg på å si, gode ølbryggevenner, som vi kjører en digital chat og sender ut på YouTube eller Twitch, finner ut av det, ja. Da kjeder vi oss ikke så mye påsken som vi ellers ville gjort. Så med det så ønsker jeg god påske, og hold deg unna folk. Vi må være nå 2 meter avstand. Ikke kødd, ikke få korona. Det stinker visst noe vanvittig, så stay safe. Vi prates, og skål!